God dag, Edith. Ja, jag heter på min andra dörr på fickan. Och det är lite forskjellig från första dörren, det är att jag har monterat på lite extra utsikt. Så nu har jag fått på skidplaten och jag har fått på bagagebrett och gått ner en tand på hårdrevet. Och så har jag fått TV-styret, som dere ser här. Och det är i allt nog vanvittigt. Får jag stå här lite längre upp och det blir lite bättre att stå och köra. Så följ med, nu blir det första tur på grusväg. Du kan se en video med bussen. Här står det max 10 meter längre på. Så hon hade ju ingenting där att göra. Här har dere sikkert sett vi har kört för. Det blir den aller första turen på grus med denne sykkel her. Kanskje vi skal stille det kameraet opp til stående kjøring. Sånn, ser dere rett i været. Here we go. Jeg kjenner det litt uvant å stå på han i forhold til superadventuren. Men jeg blir vant til det etter hvert. Sykkel er jo så lett å leke nå at, ja. Jeg kjenner jo at bakbremsen den er jo helt feilt innstilt på stående kjøring. Den må nå skrues opp en god del hakker. Åh, kanskje jeg skulle prøve den veien opp der. Det er jo en sånn vei som jeg allerede tør å prøve alene da, med superadventuren. Skal vi prøve noe jeg ikke har gjort før, i hvert fall ikke siden mopedtiden. Nå må vi se om jeg klarer å snu den. Ja da! Her folkens, det er verket mitt. Nei, det blir nok mer øving på det da. Teknikken satt ikke helt på seg sånn. Da. Her vi da. Det var ikke lange biten. Der har vi glise. For første gang på grusvei. Nei, må ta et bilde også. Så. Se om vi på rett fra denne siden også. Og det er en skrent her. Sånn, ja. Da er jeg spent på å se om ABS-en må slås av for hver gang du har satt av tenningen. Og at den nullstiller seg da, sånn som på KTM-en. For det er irriterende. Ja. Der. Sånn. Jeg må faktisk gjøre det. Og det vil si at da er det i stedet for å slå av tenningen mens du tar kort og stopp, så er det kill switchen. Hør på den. Kameraet. Sånn, hoppas stå igjen. Nei, det første jeg skal gjøre når jeg kommer her, det er å justere opp den bremspedalen. Jeg når jo faen ikke bakbremsen i det hele tatt på den her, når jeg står. Og
Och det är lite väsentligt när du kör på löst underlag. Ja, jag var ju lite spänt på hur det var att köra grus. Jag har ju varit vant superadventuren. Och den har ju så vanligt med hjälpmedlar med offroad, traction-kontroll och sånt. Så jag tänkte att jag måste ju nästan kanske lära mig att köra på grus på nytt igen. Men för att säga det sånt. Du trenger ju inte traction-kontroll på denna här. Han klarar ju inte att dra lös i bakhjulet bara på... alltså, när du har lite fart allikevel. 12.90 igen, den... den var det bara att ge lite gass, så spant den här gårde, så det... den var det lite grejt att ha traction control på bak... på... ja da. Det blir ikke så veldig mye gruskjøring nå i kveld, men... jeg må en tur opp om hva jeg gjør når... disse fra en sykkel. Det er han på 11.90 igjen, som jeg har kjørt litt med. Så vi taler fort igjen. Hvis du likte denne videoen, så klikk gjerne på tommel opp. Og har ikke du gjort det her nå, så klikk gjerne på abonner-knappen, så får du med deg hva som skjer videre. Takk for meg!